Inflasjon kommer jo av det latinske ordet flare. På engelsk så har du inflate, og det betyr jo da pumpe opp eller øke, ekspandere. Vi har to typer av inflasjon. En er pengeinflasjon, og det andre er prisinflasjon. Pengeinflasjon forårsaker prisinflasjon. Så det er det at du øker pengemengden som fører til at det generelle prisnivået stiger.